Hei dere, og velkommen tilbake til min YouTube-channel. Jeg er Tammy, og i dag skal det være en dag i min hverdag. Så jeg skal til Søringa med jentene. Hva vi skal etter, vet jeg ikke. Jeg tror det blir bare en sånn tanning, chilling, a little bit of drinks, og igjen. Så skal jeg fikse meg litt kjapt. Ta på meg bikini. En stor skjorte og komme på stranda, fordi tiden flyr, så man må forte seg litt. Og Mie er allerede ute i Søringa. Så, la oss starte dagen. See you guys soon! Det var på verste trus, og hvis de kjenner igjen det. Ja, for nå har jeg lov å outfitte mitt i tider. Ja, det er ikke bra. Jeg har ikke kjøpt noe badetøy siden i Slovakia. Ja. Det er jeg da. Ok, skal vi gå ned her? Skal vi gå ned? Ja. Jeg bare fant noe greier, jeg. Jeg tror hvis det ikke stiger, så kommer jeg med aldri opp. Nei, jeg tror ikke det. Men det er sånn, de kunne jo lagd en ordentlig stige. Åh, nei, jeg tror ikke det her. Det er manet. Nei, er det manet? Åh, så brønner vi opp. Jeg tror ikke det var håndtak her oppe. Nei. Kunne jo ha håndtak her, da. Flink er det mye! Det var kjempevarmt! Slutt veldig varmt! Det skjer, det er lov! Det er løgn over hele ansiktet dine, så skjer det. Men skal jeg liksom være nedi her mens du går ned? Ja. Nei, det er, du trenger ikke det, men du må ta... Det må være veldig raskt! Du må ta deg en liten sånn, da. Det er så kjempegøy! Er det? Ja. Ok, jeg kommer ned i det. Ok, ja. Jeg kjører i ansiktet da. Det var kjempegodt. Du gikk jo. Du badet like mye som når du isbadet, liksom. Jo, men det er så ekkelt, fordi det er så veldig langt ned. Badet langt ned? Nei, men altså sånn, denne stigen hadde vært rett opp, så hadde vært bedre. Tatt meg en ting, ja? Nei, jeg har ikke tatt meg. Jeg har bare rød, kanskje. Jeg tatt deg stoppet. Du bare var jeg. Gud, var det deilig? Du er så rød i ansiktet nå, Mia. Er jeg det? Ja, du er veldig rød i ansiktet. Ja, men husk, det skal bli sånn. Jeg er glad ikke at du kan ansiktet. Det skal bli så sykt. Ok, det var skikkelig deilig når man kommer, faktisk. Ja, men jeg måtte meg ned. Jeg er snart ferdig. Ja, jeg skjønner det. Oh my god, Mia. Men det var dik når man kom. Nei, Andrea, du får ikke lov! Nei, han skjønner meg jo ikke opp igjen! Det lover! Så du hvordan hun gjorde det? Nei. Å, jeg har det på film! Det er beste! Jeg har ikke lov til å miste den her. Jeg også. Du må svime av nå. Neida, vi henter deg. Eller Mie henter deg. Du er ikke ferdig. Herregud. Det svir i vaginaen, liksom. Det er så kaldt det. Ok. Nå er jeg ferdig. Nå er jeg ferdig. Nå er jeg ferdig. Ja, bra. Du? Nei, jeg tror ikke jeg tør det. Ikke? Nei. Hvorfor ikke da? Aldri. Åh, mam, det hørtes veldig godt ut, bare det. Ja, bare så sutt. Ja, meksikansk mat. Herregud, det er sånn. Ja, nå er det litt godt. Vi spiser pizza. Ja.
filme meg? Ja. Som vi har. Nå skal jeg lage kjøpt kjole av meg selv. Ah, ja. Ja, det var den min siden min, det var godt skært. Hva gjorde du? Jeg trodde du skulle gjøre sånn syk fansil og reise opp og spørre. Ja, ja, jeg så på meg at det var et eller annet sånt. Skulle gjøre noe sånn TikTok-greier. Nei. Hun så bare ikke gravid ut, liksom. Men hun så gammel ut, det er det som er greia. Hun var litt Abuelita. Abuelita, det betyr bestemor. Jeg tar meg selv i den her, så jeg er en gammel mann, og så ser jeg skikkelig cute ut. Det kunne vært deg også. Jeg vet! Men det er med Leo. Alltid ut etter norske. Men jeg ender alltid opp med ikke heller en eldre ute. Jeg kan ikke. Men jeg bestemmer at jeg skal ha en skikkelig norsk klyse. For at de norske guttene er typ litt utenlandske for meg. For at jeg er så vant med på kosta, de bare ut denne her. Nå får jeg liksom smake litt på hvit torsk. Oh my goodness. Sei. Litt sei og litt sånn... Mamma, si da. Åh, du også. Åh, baby. Ja. Vi ses, vi skal ikke ses. Bro, vi møter Denzel Washington. Denzel dritkul. Og de sier vi ikke har kjendis av Oslo. Vi har Denzel Washington. Vi har Arne og Arsenal. Vi har Arsenal. Arsenal N? Ja. Filmer du meg eller dere? Ja. Ja. Mia, du er skikkelig pen uten sminke, ass. Ja, du er helt... Du er helt nydelig. Du kvar det mot, nesten. Det er veldig glad. Hva sa du? Ja, så kom jeg med sånn full make-up. Hun er fortsatt videre. Nei, det er det ikke. Dere er fine begge to. Tusen takk, jeg fisket for komplimentet. Åh, jeg er så dygg. Jeg er så dygg. It works. Hola. Hola. Du er veldig pen. Veldig, veldig vakker. Ja, hvor mye har du fått bestemt? Veldig mye. Tidligvis. Nå er dagen min rett og slett over. Jeg er exhausted, men jeg har hatt en utrolig fin dag, og altså, det er insane varmt ute. And I'm so
damn grateful, fordi vi har hatt en lang vinter i år. Men det her har vært en fantastisk dag. Jeg er bare dritsliten, er litt sånn smågira, men samtidig exhausted på grunn av det er bare sånn jeg blir noen ganger når jeg er ute sola. Så jeg skal redigere litt, slappe av, drink some tea, og gå og legge meg. Because I'm tired. I'm exhausted. Så hvis du der ute likte denne videoen, don't forget to subscribe, share, like and comment, and let us know if you like it or not, okay? Så ses vi neste gang.